up Trondheim. He is taking comedy to new heights, and when you see him, you'll understand what I mean. Please give a huge welcome to Roar Nordhoek. Så spør han meg om jeg er god i basket. Nei, ikke spesielt god i basket. Ikke litt god i sport i hele tatt. Og det er bare for at jeg er lang, så skal jeg være god i basket. Det er jo ikke sånn at jeg går til en tjukk mann i treningsdress og sier «Dæ, du var tjukk! Er du god i curling?» Eller hvis jeg ser en småfull anorektiker, så går jeg litt bort og sier «Dæ, du var full og tynn! Er du god i skihopping?» Ikke noe bedre avdrag om at jeg var 30 år og oppdaget at jeg har fått veiviser på ryggen! Så er jo en kjempehit i det homofile miljøet for tiden. Jeg kunne stått på Trondheim Torg, jeg splitter naken. Med en blodig kniv i ene hånda og en død barnefamilie rundt meg. Det har skjedd. Og det eneste folk hadde tenkt når de gikk forbi var «Dæven, den var lang!» «Nei, må være over 2 meter!» Det verste er folk som kommer og sier det. «Ja, du er lang da! Du må være over 2 meter!» «Takk!» ja. Rimelig klar over det. Og verste, det er feite folk! Jeg hater... Ikke sånn gladkykke, men sånn ordentlig feite folk! Jeg hater dem! De kan si at de har litt sånn kraftig benbygning og uheldig med genene og glem det, spiser du en halv gris i dressing, så blir du feit. Du blir i hvert fall ikke lang.